Vi kan forlenge livet til den gamle struhagen hvis vi setter litt olje i beina. Om en halv time vi kan bruke rester av olje som vi har. Vi trenger ikke kaste. Så veldig bra. Forlatt Skatt er et prosjekt som gjør arbeidstrening og kunnskap om det grønne skiftet til deltakere og ansatte i arbeidstreningssenteret. Vi har fokus på gjenbruk og gjenvinning. Vi får en møbler og inventar fra kommunale foretak og kommunale boliger som vi distribuerer videre. Noen ganger så kan vi sende det rett ut, da er det så fint der, men andre ganger så må vi pusse opp og gjøre litt ting med det før vi kan formidle det til de som har behov for det. Vi har gitt til nå til flyktningstjenesten, rehab, barnehager, bofellesskap, Sølvberget. Så det er bare å ta kontakt med oss, så får dere høre hva vi har. Vi er på vaskeri- og kantinegruppa til arbeidstreningssenteret i Stavanger kommune. Vi tar imot tekstiler og forskjellige ting fra disse utgruppene kommer inn med. Deltakerne våre da, de er med å vaske og brette, måle tingene. Og det er jo med å hjelpe på språktreningen som vi har for alle deltakerne som går her hos oss. Jeg fikser gammel mobler med liv og sykloer. Vi henter gamle mobler og så lager kjære brett.